Hvis du kallar det tryggvandi og hefur nekra som helst fragt og reili, så fer jeg kalla det til omvendingar, til en blinda i klotte. Reili er et ambo i satans hånd. Håndpikkaver opp, du er akkurat til ratta tog. Satans av sankarar, at han har 17 hønsbardega, til vi verið, du veist. Elvis og Beatlander og alt det, du veist. Og til forganda i ungdommen, vi at arbeida vi, du har brukt sånne seksuelle undertøvner og gjøre sånne seksuelle jæv og vi en av oss som biter, du veist, som østi alt opp. Og fenga i ungdommen og forførte allan ungdommen ut i siløse, stoffmisbruk, synd og deia. Og så er det sånn her, at du veist, at ta i alt i leisloppe, og man kan si at chatten kom ut i boksene, så fengar at her, og så blir det bare verre. Ta i no sotum og anden er leisloppen ute i landet, ja, men så nytta det ikke at arbeidet, eller å signalere anker signaler som har vi bare vanlig kjenslivet gjøre. Nå er det å signalere akkurat her som marsje er. Annars er det ikke noe frekker. Annars er det ikke noe devolrenter. Du skal akkurat signalere til at du er til reivaret vårt. Og man så er det ikke, det er det ikke. Nå, men han skal, han må så gjøre som en konefolk. Og han skal være uljøsere i hun, og han skal være, altså, anledning skal så gjøre som anledning til hun er gjento. Nå, men det er en dronker, man ser ut som en gjenta. Jeg drakker det. Til her og i vittløyngene kommer til. Det som vender nye vender opp, og det skal det. For ikke vil heve det så. Så jeg har spørsmålet vann for høyla lorsten hun. Jeg vet ikke det blengt. Og jeg skal suggere av at det er sånn reilig hever og sånne handlærer. Jeg vet ikke hva det kalles det først, men det var sånn managerer, handlærer. Som er akkurat branda han, du vet. Djevon er akkurat, tar av å sitte og haft å brainstorme om hva navn han skal få. Men hvordan vel han dår av Sinti og alt det, det er sekundært, jo han skal nok lære seg Sinti øyne, men det er tar avgodelig og devilrende sataniske undertøvnene som er å megin, drøvmegin ut i høyla, opprører med det gode, fænanskapen at han fyrt i høyla. Du fænanskapen er det. Og sier man til at vi tryggvande folk, altså, hva er ondt alltid det? Sier jeg, det er ondt alltid det. At erst du, særst du som er konefolk, men erst dronker. Så erst du akkurat den rette. Akkurat den rette, og så blir du vel domtur. Og så er du akkurat den rette, som skal omboa landi, altså. Han ser ut som en reivare. Ui, hva sier du? Sier det så. Så er du teg av at drutja teg en uise. Og de tål ikke at jeg ble konfronteret, og tål ikke at høyre til at jeg hadde dundrande for kjæresten alt sammen. Det er det altså. Og hva er dundrande for kjæresten alt sammen? Ja, det er høyla lorst i atter til bit, atter til Elvis. Alt det som synker for satan er, hva er det? Vekk ved du. Det er en andi og jæsten her. Og satan velis er akkurat til anbói, han er ute etter að tøla, særlig ungdommen, að fenga og krötja ungdommen og hala hann vissar til helvitis etter bræja vegi. Reilig åtta. Reilig og bispur, svojum svojum. Og lagmaður.
Matteus 6:13. Gengi tit inn við tranga postri. Tu ja vurtir postri og brøyur veverin sum leit undergangs. Og mong ta veri sum gengi innum ta. Til mong sum gengi innum tjøkum ta brøya postri og at brøya venun og undergang til helvete. Riley. Og tit ungu sum elskar hann. Tit blind tit tit forganta ella sjúkur du ert. Du forganta or, hvis du elskar Riley. Ja, men jeg trykker han til. Jeg kan ikke kjelte det. Jeg tror også for gandet og blindtur. Det er ikke hvert ganger. Jeg kan ikke ned på, ja, jeg vet, til det er akkurat lykke. Du har trangt til postri og mjøver i veveren som løyer til løvs, og fat av veveren som finner han. Du har trangt postri og mjøver i veveren. Du kan ikke løyve der hvert som helst som Jesu lærersvenner, og kalle det en av hans lærersvenner er lykke vel. Det kanst du ikke. Det hanker ikke sammen. Efesos brev 2 fra 8. Og tekken hever han livande gjørst som vore deier og mistgjeren og sintun, vore deier og mistgjeren og sintun, hver ui og i farnare tui til djinko sambarst tujar hotte hesa høms, tujar andanen, tujar hotte tøyar hatten hon så som så som ärdan upplevde det alltså. Hette tøyar hatten i heimen hon. Sambart tøyar hatte Jesu heims, sambart prinsen hon. Det en prins eller en furste. Av kraft luftar den där. Tøy anda som nu viskar og i bøtten hon av lutnesins. Det allt det patches som har brandat Riley. Här är ett pack av devilrenden satanisten som har brandat han. Lät han nog hjärta. Hur rikar han nu? Lät han lilla sig rätt. Han ska rätta tonen. Och kör han där på rutschen på. Nej, krullar han sålar sån här. Och malar han sålar. Ja, nu? Ja, ett pack av devilrenden satanisten. Vitt löjton, vitt löjaron. Satans tænaren. Så det er sånn, og jeg letter til en unge mann, og jeg letter til en ungdom i førjen, og nå skal han ombå før, han ombår ikke med. Jeg er faktisk ikke om han så har vunnet at jeg gjorde hvis han løste. Jeg er ikke jublet, jeg er bare tidser med høyde hva feiler som fattes noen. Og ikke annet. Riley stinker. Han stinker holdt nede i helvete oppe i høyde himmelen. Han stinkar östning Guds nös. Vad han stinkar av? Han stinkar av Sodom och Lorste. Han stinkar av Sodom. Tid som har frakt i Riley, tid har frakt i Sodom. Tid har frakt i Sodom och Sintene. Och tid är det blinda i. Lägg inte kvar du gånger. Egentligen är det lovsångslagare. Jag tror det bara ännu mer grund till det här till att vända om. Du höra sannlöggan skall du och konfronteras skall du. Vi får att du till Genesis. Jeg tar seg om at Sodom og synden stinker opp til høy og himmel. Genesis 18, 20. Og Herren sier, «Av tog at råpe av Sodom og Gomorra er mykje, og av tog at høyre synd er ekvelig hervelig, vil jeg fære nyer nå og suttje først har hevet gjørst fullkomelige samsværende vi råpe av tog. Råpe stinker den av tog. Råpe av tog. Genesis 13, 13, løsne. Men mennene ur Sodomo vore vondir og syndarar framme fri herranum framurlige. Mennene ur Sodomo vore vondir og syndarar framme fri herranum framurlige. Eubera nekv. Eubera rinjir. Og hatt det som løyjarne ur landunum opnavu slusunar fyrir i 2012, Taileo forbannes en,
Høyen Mortensen og Bispur Satans. Jekvan Fryksson. Det er en helvedes armeren, Jekvan Fryksson. En kristen mæver er at det ikke. Sådna Timotheus, 3:12-13. Ja, og allir som vilja liva godeliga og i Kristi Jesusu, skulle loja ætsøken. Allir som vilja liva godeliga og i Kristi Jesusu, skulle loja ætsøken. Men vandermenn, nei, men öndermenn og tølarar, skulle vaksa verri og verri, tar skulle gerast verri og verri, vittløyande og verande vittløyter. Det är det som jag säger. Tog jag andet i dessa höms. Tan andet som viskar i böten avlutisens. Han kommer till ett avvist steg. Och så färdar långor och långor och långor och långor. Önder män och tölarar. Tar skulle det vara värre och värre. Till att säga för allt trusharen så gärna var det så ringer som det är nu. Nu är det blivit näck värre. Och han som omboar till 100% till Riley som du där läskar, men som stinkar till höga himmel. Han stinkar i munnen hos och i alla fören. Värja när kan äta lörstur. Och kalla tut i tryggvandet och älskar att ha lörstur här, så ska du konfronteras och kalla till omvändningar. Tun förganta i klotte. Sådan att Timoteus 3 från vers 8. Hetta vit i ösnen. Är att ögonen sustu döven skulle komma våa samar tujer. Till att män skulle vara älskarar syns äkna sjals. Hyperegoistar. Agendasamer. Reiparar. Hukmöjer. Gudspottarar. Av höjrelig möte för äldron. Av tacksamer. Vanhöjlajer. Åtta naturligan alls. Utan naturligen älsk. Nej, det är allt kopp och A. Tar älska dolfinerna. Och kvällarna. Och djävla livet mer än människor. Och där får en hund. Och får gota hunden. Och lägger inte ut sin egna. Anga naturligen älsk. Och älsk inte ta över till kinja. Få oss en av samma kinja svunnas vi. Människan syster tog Andes och Holmes som är sataniskor. Utan naturligen ask sattmala brötarar dessa konar som switchar sina män i det är av sig statistikner 40% av dem som skiljast är det konan som switchar mannen. Fastgör akararar. Det är akära falskt utan att det är sanna. Det är likva. Ös är styrligir. Dusha styrra sig. Härligir. Vanvirarar av tomen som är gauir. Svujjarar framloppnir. Upplossnir. Älskarar av njötingun. Möjligen älskarar av god. Det ses jag älskar god ösne. Men det älskar njötingar till att jag livar fyra. Och det är som pinsande prätika. En njöting av kristendom. Peng av kristendom. Att det är falskt. Här var det en form av godliga. Men av noktande krafterna av honom. Det här var en form. Det är logiskt. Det är gänga en i kyrkju. Det har sagt höj i morsens en i kyrkju i havn. Och det säger man att Johan Dahl ändå gånger kyrkju så är det. Alltså frumörer är djävulen. Frumörer är det satanister. Men ta får det inte vita på en av vägen. Men det är en valda pyramida som du gånger in i. Du lockar och nöjda. Du headhuntar och nöjda.
Og så skal du gjøre noen avvisa ceremonier for hvert sti. Hette har vi alt hørt. Jeg bare hørt at det lyser om det. Og se det av netten. Men ikke før du kommer opp til et avvist sti, så blir det sagt. Og så fært du tenke vite. At det egentlig det at du sier alt ut etter, men du holder noe annet inn etter. Og kommer du opp av tintene, hva som det er 2-3 eller 3-3 sti, så sier du til at Tara god jeg halte henne fast. Det ikke Jesus, det ikke uskjelds god. Til Lucifer. Tar tilby altså Satan. Du sier vi øyne for henne, halte lengt vekk fra ødlen som lukkist frumurer ørdene, og til øyrokner, Lions Club, tempelryttarer av ødlesleie, og kivanes, høyla frate. Så tida som jeg vil si om at det her, Riley stinker, verre enn en nøydalostur. Skulle jeg sminke han eller tegne noe av han, så jeg tegne hatten og hele, og en kvusl. Men han et offer. Det han som handlærer og tar som å fenge han og bruke han. Det folk at han vil som tjene på han. Han et offer, han vil misbrukt. Og overast oppe vil han brukt av Satan. Vil ikke vite løyder av noen. Boykottet det. Så lykkes det nesten du boykottet fænene sjølven. God styrke til det, Jesu navnet. Amen.